Vet du, da jeg bodde i Florida, pleide tanta di og jeg å bygge fort av tepper når det ble for varmt å gå ut. Kanskje vi skal gjøre det? Jeg liker å bygge. Nå, Craig, er du klar til å bruke dagen på å chille sammen med den kule mora di i det veldig koselige og eksklusive Fort Williams! Wow, mamma! Jeg vet. Det er så koselig og romslig. Det minner litt om en dagseng, bare kulere. Jeg passer også på at vi har en veldig vidstrakt utsikt til TV-en. Den er vidstrakt. Jeg husker at denne føltes mye større da jeg var liten. Jeg mener, dette er jo mer som en bunker enn et fort. Oh, vet du hva? Vi har hele dagen. Vi kan gjøre dette fortet enda større. Gå og hent noen lakner og tepper. Bli med oss og bygge et fort. Bernard har sikkert ikke noe imot at vi låner et par ting. Ja, dette er et fort. Brigadegeneralmamma melder seg til tjeneste. Jeg ønsker å komme inn i Fort Williams. Vær hilset, brigadegeneralmamma. For å beskytte oss selv mot inntrengere er jeg nødt til å stille følgende spørsmål. Hvem er favorittungen din? Du vet jo at jeg ikke har noen favoritt. Men hvis jeg hadde det, måtte det være Craig. Du kan komme inn nå. Første stopp, kantinen. Kantine, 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 kantine. Opp, feil vei. Kantine, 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 kantine. Vent litt, mens jeg henter litt mat til deg, frue. Vær så god. Bare de aller fineste ananasskiver. Jeg er sikker på at kjøkkenbetjeningen har jobbet hardt for å tilberede disse, men jeg vil heller ha noe salt enn noe søtt. Ja visst, beklager så mye. Hei, sjef. Hun vil ikke ha skivene. Hva annet har vi? Jeg vet at høren, men hva med disse? Hvordan kommer han seg gjennom oppvaskmaskinen? Kunne dette falle i smak? Å, oh, ja. Forsiktig, mamma. Den flytepinnen er en av bæresøylene til fortet. Hvis den faller ned, vil den strukturelle integriteten til Fort Williams bli alvorlig svekket. Hva vet du om strukturell integritet? Strukturell integritet er en gjenstands evne til å holde seg oppe under belastning, inkludert dens egen vekt, uten å kollapse eller deformeres for mye. Vil du ha en kringle? Jep! Hva er det der borte? Å, det er kakebua. Hva trenger vi kakebu til? Altså, hvis noen gjør noe galt, som du, eller jeg, eller denne fyren. Ja, du har rett. Det ser ut som han trenger å sperre sinne. Hva er dette for noe? Fort Williams. Og du kommer ikke inn uten det hemmelige passordet. Hvem er favorittungen din? Craig. Hvordan visste du det? Jeg har vært i bilen i en tid. Få disse greiene vekk. Bentley! Jeg forlater jorden en ettermiddag, og så gjør du dette mot lille onkel. Hvordan kom du deg inn hit? Gjennom garasjedøra. Å nei, pappa! Jeg skal ikke ta på noe. Craig? Jeg skal forsterke bakdøra. Du må beskytte bæresøylen. Craig, vent! Psst, et lite skritt for Dwayne. Pappa, pass deg! Psst, et stort skritt for mennesket. Mamma, fortet kollapser. Vi må virkelig støvsuge. Men først må vi beskytte bæresøylen. Og kanskje det er på tide å rive Fort Williams. Brigadegeneralmamma ber om tillatelse til å sette i gang selvdestruksjonssekvens. Tillatelse innvilget. Huset eksploderte ikke på ordentlig.